God president. Min lokalavis Drammens Tidende skriver om Vilde som slanket seg for å gå raskere på ski. Det endte med total kollaps. 14 år gamle Vilde var på treningsleir i Oberstdorf med andre unge som satset på skiskyting i 2011. Der kom kollapsen etter flere års unngåelser av måltider og pirking i maten. Det ble opptur og nedtur etter dette. Det går bra med Vilde i dag. Hun tar fysioterapiutdanning, men det har vært en lang vei dit. Hun advarer andre unge i en kronikk også i NRK Ytring. Fordi treneren i 2011 i Oberstdorf spurte «Har du det bra?» Hun svarte først etter lang tid «Jeg har det fint», selv om alt var galt. Idretten er en arena der unge og barn er spesielt utsatt. Idrett handler jo også om å konkurrere og om prestasjoner. Og det er lett å ta løsninger som gir raske resultater, som å gå ned i vekt enten man vil gå raskere på ski eller hoppe lengre. Det vet vi alt om. President, idretten, Olympiatoppen og toppidrettsgymnasene gjør veldig mye bra. Ikke minst Norsk Idrettsforbund. Sunn idrett er jo en del av Idrettsforbundets satsing fra 2020 og jobber med forskningsbaserte og forebyggende tiltak for å spre kunnskap om idrettsnæring. Men president, som komiteen selv sier i innstillingen, den er enstemmig på dette punktet, det er fortsatt store utfordringer knyttet til kroppspress i idretten, og det er helt nødvendig å intensivere holdningsskapende arbeid. Det må rett og slett gjøres mer. Ja, hva skal da gjøres? Samarbeid mellom idrett, helsetjeneste og forskningsmiljøer må styrkes for å få bedre kompetanse hos trenere og administrativt apparat. Man må koble sammen miljøer for å få de riktige tiltakene. Og vi må vite mer om hva er det som forårsaker spiseforstyrrelser. Mer om forebygging. Da blir det, president, veldig skuffende at statsråden og regjeringen gjemmer seg bak idrettens autonomi og ikke støtter forslag om handlingsplan. Selvsagt kan statsråden støtte dette. Det mangler rett og slett vilje. Vi ønsker at idretten skal være en trygg arena for barn og unge. Det ønsker vel alle i salen her. Og vi vil ikke at Vilde skal oppleve det som hun gjorde, og ikke at andre heller gjør det. Takk.